Vísa der á 8. Tid som hava ilt av innsiglun og så i. At tog en givis lov til å brøyta og bla bla bla. Og må god halde anden drepa teg og tann som gjerra teg. Så viser til gjerningar apostlarna 5:5. Så finnes drömpar som sier at jeg hattar en droppsøttan fra mer. Nei. Apostlarna gjerningar 5 en droppsøttan fra gode. Hvis du tryggvande, altså. Til en droppsøttan og en avværing fra gode, og i hans høylige åre, til ødel, og i nøytestamentlige tog, som mittlum Guds folk, ligva og stjala. Det vil si god sjálfur viser ui sunnen høylige åre, at oppføra det som slug satans bost som Ananias og Safira var, så kunne han funnet på at give det som og viffer. Til det som man leser på en tatt nå, at økte fell og alt det som holdt det her, ja, det setter alt i respekt. Og det var ikke et mistak. Nei. Hatt det ofte så at henta, og god gjør det at god gjør det hatt vi vilja. Og i åpenberingen 2, og i breven fra Jesus, Jøgnen apostelen Johannes, til møgnøten og i tøya tøyro. Og i tøya møgnøten fanns et konefalkakjepelse, et akkurst satans epespjød, som helst kunne være profet, eller profetinno, og god hei, Jesus hei til møtet til møgnøten, at hei løvde henne læra, eller fralæra, og at tøla. Det 2 ting. Jeg møter til at det løyver hans kvinnen i Jesabel, som kallar sina profetinno, fralæra, og at tøla. Tar skulle ikke lofta henne fralærst, i vrøver. Det har gått så langt og lærst av om fløyre ferier, og i 4 Korint og 4 Timotheus og ærestande. At det ikke kvinner plass at lære Guds månjød. Og det er ikke ta myndeløkene. Og tid som sier, jeg hatt Paulus. Hver Paulus? Apostel var Herre Jesus Krist som god valgte at skriva 2 tringar av Nya testamentet, og han da forskriften stender ui Guds åre og til leggen skjuta. Det takkar ikke for fullt. Tid halda tikkun kunna ruse opp apostel var Herre Jesus Krist som skriva i Guds år. Og det gjør det ikke gater, og det kallar det kun lærere i Guds månighet. Det en joke. Tikkun kan det slett iverhøver fyltja, det som iverhøver hinta til at her, det først andalir eller profeter. Varst du andalir eller profeter, Jakob Zakariasen og annar, og tessottar kloddar, så hadde det gaut ikke at, ja, hatta lærer Guds ord, og så hadde det blitt opopulærer, og det vil jeg det ikke. Jeg tror det først andalir eller profeter. Tror det holdslier, til det søtja manne æro. Og Jesus sier, hvordan kunne de tryggva til som søtja prysan manna? Hvordan kunne de tryggva? Og ikke søtja høyur hins øynasta Guds. Det så det. Jesus sier vi mener at nå til tøyre, ja. At eller vi Jesabel, og teit måtte fyllt henne, at han får djeva henne et skabra til å vende og vende hun ikke så får han kasta henne av sjukra levo.
og han kom så at drepa henne og henne bød. Hver er så henne bød? Det er ikke det noe fysisk. Det er ikke henne fysiske bød. Annie som heter Bell. Og det gavast. Og det gavast. Nei, det hvis du overhøver, du har lest Guds ord, det nekka antall kilo bottland overhøver, så det som du fyllt henne. Hon kallar seg jo en profetinno, og henne bød, ja, til henne antall bød, det som fyllt henne, og auto fra henne, antall mat. Ja. Det høyte Jesus altså vi. Han som livsens prinser. God teker lov, han gjør lov, han gjør akkurat som han vil. Nå, så jeg vil si at det er at høyte han inn til øynekvølen. Nøytestamentlige møynihøyden var akkurat byrja her av kvødsum. Hun fattest ui og vi tog at de fikk å holde andan, og de fikk kraft, og de ble vittner. Og så langt i kapittel 5 her så sagt det til at han god vil fyltja, han dreper folk. Og til det som jeg vittne til, han er min god, hver tøy? Er han ikke tøy god? Ja, så har du gjort at du egna god, som ikke er Bibelen er god, du Bibelen er god. Øysene i Nye Testamentet. Det reper. Ja. Og enda bøtjen her, hette den øyneste høylige bøtjen i heimen, King James Bibelen. King James Bibelen er den rette Bibelen. Hun stender av rette teksten, hun er så tøtt til engst, og hon er faktisk, enska King James er bedre enn ekkert grunntekster. Og det er ikke til at han er dobbelt inspireret eller nekka som helst. Han stender av rette tekster, så er han fin på sauer innenfor rett og tekstfamiliene, og fin på sauer vi alle bøyblene som holdt, alle foten vittner. Det hever en enska King James Cambridge-teksten, så er hon bedre enn nøkker øynstøk utgave av Gamla Testamentet eller Nødja. Hon er Guds ord. Til tog er Jerusalem ur henne. Hon er hagre enn nekar grunntekster. Det vil si at tog King James til først, hvis det er rett, og det sitter ordentlig av føreskund, sier akkurat det samme som de enska, så er det bedre enn nøkertøying av nøkron hebraisk tekster eller grisk tekster. Hei du byrja fra de hebraiska og griska og skulle komme opp her som King James er, men arbeid i jøkken frommalene, så hei du må ha gjort det samme som tar gjort det. Vi samma arbeid, som finpussing, som avstemmingun. Og du har ikke kommet mål. Så at arbeid har gjort det god gav dem visdom at stemma Guds ord av vi Guds ord, og ikke bare bytja blindt og hebraisk eller grikst, men spyrja alt som øyde Bibelen til oss. Tar spør du alt som øyde Bibelen til oss. Tar finpussa og avstemma av Bibelene vi Bibelene. Bæge skrift vi skrift, men øysene vi ødlun, fotnun, tøyingun som han hever. Alløydande kjeldun. Leser du til langre innløyngar i pistlen til King James Bibelen, som er en 20 syr lengur, som jeg har lyset, så sier du det at har raførdes vi kaldeist og gomul vittner.
Og tar rafførde seg øysene vi skriftene tja kyrkjefetrene, som siterer av vers og bråt ur Bibelen, og der hadde gamla lestrabøker, som man øyer varve kopier av. Her du hever heil luknelser og heil bråt og sort, og her du hever øysene vittnesborer om kvært den røyne rette teksten hever sagt. Det tog der øysene som vittnesbor. Det var ikke så blinder og bøtter som til å bære av oss kvært. Vi må finne et gammalt varvått kopi, eller handrit, og hva finner vi til? Nå er det finner vi nere i Alexandrium. Alexandrinus og Sinaiticus, og så åtte Vatikanen, men som er av samme tekstslege. Og nu har vi tro, men det er alt botten korrupt, det er simpelthen gnostisk. Og nei, tar du mer visdom enn det. Og man sier av enskund, the proof is in the pudding. Det vil si at du sart disse tingene, øyne bæra vi er samanbæra bibelnar. At hitje etter, hva sier disse teksteren? Hva sier King James Bibelen umodelig hinnar? Hvor er no best? Jeg sier der at King James Bibelen er så øyla negv best. Hon er betre enn nøkur øynstøk utgave av hverste, av begge hebraiske gamla testamenten og Textus Receptus. King James gamla testamentet er betre enn Ben Chaim Bomberg utgaven fra 1525. Det her er det øynstætjer feiler i som man hever fiksa i King James. Vi hava Guds ord. Jeg hava Guds ord. Og ved at tøya King James rønt og ratt, så har vi Guds ord rønt og ratt. Annars hukte jeg akkurat nå i gamle dansko, da jeg tog seg i Gjørskvaldi om hver drep Goliat. Og i 17. Samuelsbøk 21, her stender også i gamle dansko at Elhanan drep braur Goliats. Braur stender i skraskrift. Og i gamle dansko Kong Kristiansen satt på Bibelen fra 1642. Nei, 1640. Men Luther hevde ikke rett. Det vil si at Atri i reformasjonstøyene hadde der så mye vidt. Den annen Samuels bok, 21, Nøyjan. Og der var ennå en krig i Nob med filisterne, og Elhanan, Sare Ørgins sønn, slog Betlehemi, Goliats, slog Betlehemi, Goliats den Gititters broder. Broder stender her. Sørst du. Og det sier så først King James. Og det er rett. Det er det som atter stender i fyrre kronikebok. Således kan man avstemme Bibelene vi Bibelene, og det er forsvarligt, og det er rett å gjøre det.
Halleluja. Så at det avværingen eller innsiklet av så i, som sånn til å skrive. Men jeg har ikke kunnet skrive at her bare av meg selv eller ui meg selv. Jeg kan bare skrive det, og det gjør bare mening hvis jeg skriver i parentes Gjerninger Apostlene 5:5. Sørst du? Du bibeltryggvand, du du frelst, du kjenner du god, øttast du han, så les du det. Ja. God gjør det her. Det vil si at hvis vi først stjæler den teksten her, gjør vi en akkurat som vi vilja, og kallar den førska King James 1820 ferden, så vi liknare tjauar her. Så vi liknare tjauar, og han vil bli god drip i okkur. Så det fotle ringur. Så det kommer alla mer rundt. Hatt mun god. Og tid som ikke suttjer her, og bare sier, det første, hver andre bibel hver andre bibel hever en drapshøttan ui. Etter øyneste bibel, altså, hever noen King James bibel til at, nei, men det første King James. Hever han ikke bibel haft det før, så hever han bibel da nu. Men til det som sier det kun, alla bibler hevat her i Apostlene Gjerningen 5. Det ikke i biblene. Biblene tekster sjálfur ikke i biblene? Og hever han ikke sier? Ja, så vet jeg ikke. Hvis han ikke hever sier. Og hvis Jesu egne år etter at han er ferdig til himmels, han skriver, han gjør år til Johannes ut av Patmos, som skriver et brev til en nøytestamentlig menighet, og i nøytestamentlig tog, og til en droppsøttan her. Hvis han da gællan her ikke vender så blir ikke han sjukralevo. Og de som har fyllt den, hvis det ikke alt bare vender hvis det ikke alt vender så får jeg drepa deg. Sier altså Jesus. Så jeg halte folk ikke ordentlig rettskikk. Slett ikke, altså, ta lese Bibelen, men, ja, det var ikke. Hyggelig. Og, ja, gode min babba, han ønsker meg bare godt, alt det her. Ja, han påvendans med oss nå høylaver. Og han skal til søren sprelle meg øftast. Det er hva det skal gjøre. Og du skal akta han. Du skal øftast han. Og som innsigle sier, og det som alltid er stand her, at hapsa ditt bøtjen at han er i ferden, og seta det kun åana, og for å gjøre vi henne som ditt vilja, så slær god det kun kaltar. Babsa bibelfella hvis tar gjøre til, og kyrkjo bibelfella hvis tar gjøre til. Eller en ønslagen person som setter seg av teksten for å gjøre vi henne akkurat som han vil. Det er slik kaltar. Av god. Av kvarjen, av høyla i andan og enta. Hvis du ikke sært det, og har sett det, så har du omgatt lyst på Bibelen. Og har du lyst på Bibelen, men ikke har sett det, så er du blindur. Tid som blekka ronu etter mer for å skrive det her, tid er du blindur. Kalla meg en mordare og sier at jeg har kjøtt ved driv nækran. Jeg sier, må god, halte anden drepa tann det som gjerra. Og det er ikke som om at han omgang har gjørst det. Han har gjørst det. Det stender ut under Bibelen, at han gjør det. Peter spurte, sa fyrir, hvor hava ditt
saman a frosta anda Herrans. Studera det og hygg hva det merker. Det merker at tyrra, provokera, røyna Herran hva merker Frosta. Du skal ikke frosta Herran godtøyn. Stendur enda i bovenum. Og i Mosebok 20. Hva det til frost til å provokera, røyna Herran. Det er røynt Herran, det var ferden for lengt, og Guds lærte deg. Akkurat som tar Guds lærte Ossia. Tar det finnes jeg vidt at alle visste at det skuldes nærsta vi satt mal Ørsena. Ossia tar djink og her bør satt mal Ørsena ur Filistalandet atter til Israels. Og tar stumlavo, og Ossia nevn vi Ørsena og han smadl om deir. Neste Guds høyla av ørsk, høyla av bøyblina og tid smedle om deir. Og ja, måte gjøre det. Altså, ja. Jeg sier bare måte gjøre det, og jeg sier til at det gjør det. Det smedle om deir. Og så er det, ta jeg så ikke god døma, så sier takk og lov. Han er god rettviser. Ta han dømer, så er det de avrettviser borsten som han slær. Ja, det er godt å vite. Det er godt å vite. At han ikke er en avrettviser dømer, men han er en rettviser dømer. Og han lever mørsk, han lever en strik og her. Du frostar ikke han, og heldur av fram, røyna han. Øysten i møynihøyden og Korint. Det stendur om det og i 4 Korinther 11. Om Herrans bor. At tess vegna var så nekv at torra middelen som sovna og la meg lesa det. Det vil si døy fortulja og i møynjøtene vegna tess at de ikke dømte seg sjálv. De auto døm om man ivese vi til at de lottog og djingo i møynjøtene men livde bersint ut liv og tog lot i Herrans båre og vi til at de ikke dømte seg sjálv så dømte god deg og tog sovna deg borster. Det vil si at de blir sjuk og døy og i best og æren. Så hvert var det som drept deg, Guds høyla løgje. Og vi til at de ikke dømte seg selv, det vil si halka av seg. Og så vi til at de ikke dømte seg selv, så ble det fordømt av gode. Eller ble så dømt av gode, la meg heller si at det. Ikke her? Fyrra Korinther 11. Altså, det stender altså til folk og gjennom møynighet. Fra 22. Hver så vekna. Hvor som helst du etter dette brei, eller drekker dette bikar Herrans auverdiane, skal være sekur og i lika med å blau i Herrans. Men lät en man rannsaka sig självan, kanna efter sig självan, rannsaka sig, kanna sig, och så lät han äta av till brejen och dräcka av till bikaren. Kanna sig egna hjärsta, allt rättstatt kommer. Till han och äter och dräcker av värdiane,
eter og drekker seg selv en heldøming. Ta han ikke gjør mon og likam i herrans, ta han ikke gjør mon og likam i herrans, det vil si, ta han ikke virer likam herrans. Ta han bare teker det som et allgångt ting. Ikke mete det, ikke elska det. Så sier han, for i hesa grund mennesker voitjer, det vil si sjukjer. For i hesa grund mennesker voitjer og sjukliger tykker av midlun, voitjer, det vil si etla fire, og sjukliger sjuk. Og mennesker sova, så at du hadde trinvust, sova her mersi til at nekver langt deg. De ble voik, smasjuk, og sjuklig, ordentlig sjuk, og svevu, det vil si døy og i beste aldre, årsak av tog, at de ikke rannsaka seg selv, dømte seg selv, gjør det opptja seg selv, og er en tog og lot i herrens båre. Tog døy deg. Hatte Guds rønsande eldur og i ødle møgnjøyden. Var det her, så er det også nytt det. Så sier han, til at om vi ville dømt okken sjálvar, så hadde vi ikke vært dømter. Det vil si, vi edd i edd, det vil si, blive, så hadde vi ikke blivet dømter av kvarjon, av gode. Om vi dømte okken sjálvar, det vil si, det ikke alt rett kjønner. Jeg må rette opp på det her. Jeg må lette hatt affære, eller jeg må gjevas ved hesten, jeg må rønnsata for å liva rett, ha en retta støvu. Og i min hjärsta for gode. Så er det åkt til at du rett og kjørt vid trygg, vaskar Jesu blå i til. Men du skal øysne halgast. Du skal liva samsværande. Tui at du erst høylaur. Og gjerst du ikkje til, så får det fylgjer. Så sier han, men ta vid vera dømter, vera vid tyktair av herranen, at vi skulle øy være fordømter vi heimen. Det vil si, vi frelst, og har en dømer okken her, så vera vi tyktair av herranen. Det vil si, og i sammenhengen, øysten de som var sjuk, og de som var sovnei, at det fell dømer i deg. Det vil si, det var fallen dømer i deg, årsak av tog at de ikke vende fra sunne synden. Men spalt og høyla og i Guds møgnighet, men det var ikke sannløysen deg. Tog dømte god deg, ja. Så jeg vil bare si at det hele er sin alvarsamt. Det hele er sin alvarsamt. Så at min god biblionar god. Livet i Nytestamentlig tog. Nytestamentet byrja i ta Jesus døy av Golgata-krosset. Ta han uthelt sitt blå. Og kyrkjan ble født av Kvidsun. Og alt det som det snakk om dispensationalistene, at alt det som tar snakk om vi har døylet alt suntur. Jeg sier det bare sånn at sattmalen var byrjaver. Det var bare ikke ikke oppfyrt dem. Og til at de satt en stivvisa opplæting til bare å utøra forstandet. Det er ikke tog at det var nekker
nokkur av sti her. Det einaste stigen som det gamla testamentet og Nya testamentet. Det einaste målmuren. Ta i forrenge skratna i ta var gamla testamentet livet og Nya var åpna. Og vi finko avgåan og lot ut i sånt av kvitsun, ta i halli andre var uthelter. Og det tar ikke bøyna vi prætika og det ordentlig rett, og det ikke ordentlig var opplete, ordentlig fullt for en Paulus kom, kanskje 20 år 17, til å ikke sige. Det er bare formuleringen og oppenberingen av hva Nye Sottmannen er. Men det er bare formuleringen og opplettingen av det. Forklaringen av det. Fragrøringen av det. Men det er mer ikke at det kom stivust fram. Nå, det er bare kom stivust uljøs. Hva det holder vei for nekka? Anki annan til. Amen.